på Mysteriefjellet. Kom da! Skriftrullen om Mysteriefjellet. Den er der borte. Hva er en skriftrulle igjen? Et eldgammelt stykke papir. De ansatte på museet kom tilfeldigvis over det på lageret. Sagnet sier at på toppen av Mysteriefjellet er det en gullring som gir den som måtte bære den kraften til ultimate ninjaferdigheter. Ultiva? Det betyr at de ville blitt den sterkeste ninja noensinne. Den er borte! Se! Tau! Nattninja! Han vil finne fjellet! Og ringen! Vi må få stoppet ham! Pysjelter, vi har en plan! Ut i natta for å redde dam! Det er natt i byen, og en gruppe modige helter er klare til å møte skumle skurker og hindre dem i å ødelegge din dag. Amanda blir til... Ugline! Ja! Jens blir til... Gekko! Ja! Oscar blir til... Kattegutt! Pysjheltene! Nattninja må ikke finne veien til Mysteriefjellet. Ser du noe tegn til han, pysjrobot? Der! Ninja Linor bak museet! Han sier at han gjerne vil være med. Han kan tyde skriftrullen. Hei, det er kanskje ikke så dumt. Pysjrobot får bli med oss. Til pysjsyklene! Du må love meg å ikke havne i noe trøbbel. Så, ifølge skriftrullen vil fjellet vise seg når jeg åpner porten. Ikke sant? Og porten skal liksom være her. Ikke sant? Hvis du er så smart, kan du åpne den! Er det samme som meg? Wow! Ha! Skulle dere liksom til Mysteriefjellet? Å, drømma! Ingen andre enn meg skal få tak i ringen for ninjaferdigheter! Ha det på badet, gamle sjokolade! Vi må komme oss inn dit og få tak i ringen før ham! Hvis han får tak i den, blir han uovervinnelig! Hvordan da? Jeg kan ikke så mye magiske porter, men denne ser stengt ut. Ja! Bra jobba, pysjrobot! Bra vi tok med deg! Kom inn! På veien. Følg etter dem! Vent! Hvis ringen er på toppen, kan vel jeg fly opp dit og ta den? Bare blåbær! Plan B? Det var plan B. Vi tar plan A. Følg etter ninjaene! Som søle blandet med... Nattninja slipper unna! Vi må la syklene stå her! Kom igjen! Ugleøyne! Jeg kan se kanten av skogen rett der borte! En snarvei? Vel, er du sikker på det, så kan du gå først! Hvem vet hva slags krefter Nattninja får hvis han får tak i ringen først? Så klart jeg får tak i den først! Og når jeg har den, blir neppe dere pyjamas pakk rare motstand for meg.
Men inntil da, knus dem! Supergekkoskjold! Finnes det en annen vei vi kan gå? Et sånt sted har sikkert mange kule skjulte passasjer. Du blir her og sender dem i feil retning. Ikke se sånn på meg! Vi kommer og henter deg! Muligens! Hvilken vei tok de? Rett opp skal bli! Kattegutten! Tapre kattegutt smyger seg oppover mot målet. Ringen for ninjaferdigheter er snart hans. Jeg synes jeg hørte at du skal få tak i ringen, kattegutt. Men det skjer ikke. Wow! Æsj, det er ganske klistrete. Wow! Kattegutt, pass deg! Oh, takk, ingen var seg. Jeg sitter fast! Hold ut, jeg kommer! Pushrobot, bli med meg! Vi kommer snart etter! Sesam, sesam, lukk deg opp! Greit! Gjør litt nytte for deg, da! Oi! Helt fantastisk! Ringen er nok bak den porten. Han må ikke få tak i den før oss. Kom igjen! Hold avstand her! Her trengs et ninja rambokangrep! Leken er slutt nå, ninja! Jeg stjal skriftrullen på ærlig vis! Hvis ringen for ninjaferdigheter er der inne, er den min! Ninja, hoppetårn! Kult! Hvis du er en ninjamester, og ikke en teit superhelt! Hvis noen skal få tak i ringen for ninjaferdigheter, er det vi. Den hører hjemme på fingeren til en helt. Nei! Ringen er min! Superkatte, hopp! Hva? Ringen! Den er sikkert inni der! Hei! Jeg så den først! Dragetunge Clash! Hjelp meg! Hva er det som skjer? Og hvor er kattegutt? Vi er nødt til å rykke inn! Hjelp! Jeg kommer! Men det var jo like før! Jeg har deg! Supert! Hva nå? Bare hold deg fast. Kattegutt! Gjett om jeg er glad for å se dere. Litt hjelp? Supergekko-muskler! Kom igjen! Var det en enklere vei inn? Hvorfor sa du ikke det? Pysjblikkboksen hjalp deg, sier du? Hva? Ringen min! Neste gang. Se opp! La oss komme oss vekk herfra. Kom igjen, skynd dere! Hæ?
Dere har kanskje snytt meg for ringen for ultimate ninja-ferdigheter denne gangen. Men jeg gir meg ikke så lett, pyjamaspakk. Kom hit, ninjalinoer! Var det kult, eller? Og de som sa det bare er et sagn. Tenk på alt som kan finnes der, da. Hemmelige krefter, kraftfulle hemmeligheter. Vel, vi må sikkert tilbake snart hvis nattninja har en finger med i spillet. Pyskilter, rop hipp hurra! Vi redder dagen!